Velkommen, Lene Marlin. Tusen takk. Hyggelig du rakk en liten tur innom Smørøyet igjen. Igjen. Ja. Jeg er tilbake igjen. Ja, i løpet av et halvt år så har du fått et helt nytt begrep om hva et døgn kan inneholde. Ja, jeg skulle gjerne ønske at jeg hadde litt flere timer enn jeg har, ja. Men det har det ikke. Så det mye å gjøre. Du jo popstjerne, du har nylig gitt ut plate. Du reiser land og strand rundt for å bli intervjuet og spille. Og oppi alt dette du skoleelev. Hvordan rekker du alt sånn? Nei, det... Si det, det går bra, men jeg gleder meg til skoleåret ferdig. Ja, for det må gå utover noe. Karakterene faktisk det samme. Karakterene det samme? Ja. Jeg har med meg lekseplaner også. Oi, oi, oi. Ja, mye å gjøre. Utrolig. Ja, hvordan får du slappet av liksom, oppi alt dette? Nei, hjemme så er jeg sammen med vennene mine og gjør helt andre ting enn å tenke på musikk. Ja. Når du er ute og reiser, så får du helt at slappet av liksom? Nei, det fullt kjør fra ende til annen. Ja, det opp tidlig om morgenen og i seng sent om kvelden, så det nok å gjøre. Lene Marlin, hva tenker du på akkurat nå? At det har vært en veldig slitsom uke. Ja. Ja. For ett år siden så satt du på rommet ditt og spilte kassegitar, og var ikke noe mer kjent enn andre jenter på din alder. Nei. Mens nå har du gått til topps i Japan, til og med. Du blitt rik, berømt og lykkelig? Men jeg er lykkelig i det, men det andre to det litt sånn. Mm. Du blir vel rik etter hvert, da? Det vet jeg ikke. Men den aller første sangen du skrev, hvordan kom du på å skrive den? Det husker jeg egentlig ikke. Jeg vet at jeg satt med gitaren for 3 år siden, cirka, og prøvde litt frem og tilbake. Mm. Jeg tror ikke det blir så bra. Nei, for du har skrevet alle sangene på Playing My Game, din scenen din, skrevet alle sangene selv. Ja. Hvordan lager man en sang? Det egentlig bare å finne... Jeg skriver sangene når jeg veldig inspirert, og da gjør jeg gjerne tekst og melodi samtidig. Mm. Så det varierer litt. Ja, hva slags musikk liker du å høre på? Jeg hører på YouTube og Alanis Morissette og... The Cardigans og masse forskjellig. Får du noen inspirasjon fra de bandene? Nei, ikke nødvendigvis. Når jeg lytter til det, så gjør jeg det bare for å lytte til musikk som alle andre. Ja, du skoleelev samtidig som popstjerne, jeg har vært inne på før. Hvordan kombinerer du popstjerne-tilværelsen med å gå på skole? Popstjerne-tilværelsen? Nei, det går fint. Det gjør det, selv om det er veldig hardt. Det er da. Men, nå gleder jeg meg til å være russ og så bli ferdig med skolen. Mm. Jeg gleder meg. Du merker at du popstjerne. Du blir kjent igjen på gata og sånn. Jeg blir kjent igjen på gata og må gi litt autografer innimellom. Ja. Mm. Synes du det gøy, eller det...? Det veldig rart. Det tok meg lang tid å bli vant med det, og jeg tror ikke jeg har helt vent meg til det. Du har en måned eller to igjen på videregående skolen, og så du ferdig med skolen. Mm. Hva skal du gjøre etter? Da skal jeg ta meg et friår. Det planla jeg allerede når jeg begynte på videregående. Så gjør jeg litt andre ting når jeg sitter på skolen. Tekster. Hva skal du gjøre når du er ferdig med deg? Hva skal du bli når du blir stor? Det vet jeg ikke. Det har jeg ikke tenkt på. Du er ikke bestemt deg for å bli popstjerne? Nei, jeg kommer alltid til å lage musikk, men det spørs om jeg blir å gå tilbake til rommet mitt, eller om jeg blir å lage flere plater. Det får vi se. Mm. Distance, I got to pay the price. Defending all against it, I really don't know why. You're obsessed with all my secrets, you always make me cry. You seem to wanna hurt me, no matter what I do. I'm telling just a couple, but somehow I can see you. But I've learned to get dimension, and it's where you'll experience that someday. Just don't want you to fall.
often I don't really have a choice. You're talking like you know me and wanna be my friend, but that's really too late now, I won't try it once again. You may think that I'm a loser, but I don't really care. May think that it's forgotten, but you should be aware. Cause I've learned to get revenge, and I swear you'll experience that someday. But I'm meant to get revenge, and I swear you'll experience that.